Red Rocks. Gutta, vi har klart det. Nesten, jeg mangler bare... Fuck, shit! Kødder du? Jeg skulle bare kødde med å si at vi hadde klart det. Nesten, og med en gang jeg snur meg, kødder du ikke med en gang jeg snur meg? Faen, altså. Gutta. Faen, vi kroppen. 20.000 subscribers. 20.000 fucking subscribers. Far! Oh my god. Og den kroppen. Nå holder jeg seg her, nå går det ikke ned igjen. Ja, det er bra. Tusen takk for 20.000 subscribers. Kom den igjen. Jeg tror ikke det har gått opp for meg helt før nå. Hvor sjukt stor kanalen min har blitt. 20.000 fucking svensker. What the fuck? Jeg vet ikke hva jeg skal si. Åh, jeg er så pussy. Se for deg, 20.000 på en sted. Jeg klarer ikke å se det. Hvor faen er jeg så pussy? Først av alt så har jeg lyst til å takke meg selv, som er så morsom og som lager så bra videoer. Og de neste jeg vil takke er dere som klarte å flytte musa til subscribe-knappen. Dere er kjempeflinke til å trykke der. Nå hører jeg det som gigantisk douchebag. Jeg bare tullet. Hei, sånn var Max i fremtiden. Her, som 20.000 spesial, så tenkte jeg å ha noe litt stort da, at jeg skulle gjøre masse shit. Da har jeg tenkt å laste opp én video hver eneste dag denne uka, minus lørdag og søndag. Så det betyr at jeg skal laste opp en video på tirsdag, onsdag, torsdag og fredag. Da kommer jeg nær et mikrofon. I morgen, altså på tirsdag, klokka 15.00, så kommer det en video hvor jeg møter dere, mine fans, på Omegle. Jeg sa jo noe, Omegle er forresten sånn der greie hvor man er face to face med noen sånn helt tilfellig da. Så hvis de fans de har møtt har liksom skrevet Murdochs på søkefeltet, og så jeg skriver Murdochs-feltet, så er det noen som møtte meg og sier takk, ha det blå. Og på onsdag klokka 15.00 kommer det en video hvor jeg prøver å få Akinator til å gjette meg. Det er litt sånn at den kan gjette hvem som helst som du tenker på. Og hvis den klarer liksom å gjette deg der, da er du ganske, kjent. Ja, for jeg så en kommentar på en av videoene mine som sa at Akinator hadde klart å gjette meg. Og det har jeg lyst til å prøve ut. Så på onsdag kommer det en video hvor jeg prøver å gjøre det. På torsdag klokka 15.00 så kommer det en video hvor jeg reagerer til gamle videoer. Jeg har gjort det tidligere, men jeg har fortsatt mange andre gamle videoer å reagere til. Og på fredag så kommer det en hemmelig video som jeg ikke vil avsløre hva er enda. Og det kommer også en livestream, en live livestream fra klokka 8 på fredag, hvor du kan snakke med meg og bare chille med meg. Sånn live med masse folk, kan stille meg spørsmål, si at jeg skal spise noe, jeg kommer ikke sikkert å gjøre det. Si at jeg skal spille en sang, eller noe sånt. Det blir kjempekoselig, tenker jeg. Ja, det er mine planer for 20.000. Gled dere, ta og sett på alarmer til hver eneste dag klokka 13.00. Eller ikke, det er ditt valg. Og hvis du ikke vet enda, så laster jeg opp videoer også på fredager. Og på den forrige fredagsvideoen så fortalte jeg dere at jeg begynte å selge merch, eller sånn fan t-skjorter. Og nå har det kommet nye ting, blant annet Mumphy og Balios t-skjorten har kommet. Jeg er veldig fornøyd med dem, jeg synes de er så søte. Og så har det kommet masse nye størrelser og gensere til de ulike motivene. Så sjekk det ut hvis du ikke har gjort det. Ja, jeg sa nå, hvis du bruker koden JUSTFORYOU så får du gratis shipping, så bruk den når du bestiller den. Koden varer frem til tirsdag, så kjapt dere å bestille masse uttak. Link i beskrivelsen. Snakkes! Can I be anybody that I want to be?